Ja, velkommen til nok en episode om mine kniver. I dag så tenkte jeg å snakke om en nyervervelse, nemlig Swingblade fra Eka, generasjon 4. Dette er altså den fjerde generasjonen av Swingblade fra den svenske produsenten Eka. Det som gjør den her spesiell det at den kan du skifte funksjon på. Du kan ha en bukåpner i tillegg til en vanlig kniv. Det gjør du med å ha en sånn trykknapp på siden som kan gjøre at du kan skifte posisjon på det. Det som skiller generasjon 4 fra generasjonen før at du har nå en mulighet til å ta den her ifra hverandre for å rengjøre den, slik som her. Så den her altså en hva skal jeg si da, en mer brukervennlig kanskje utgave av Swingblade, i og med at du har den muligheten. Swingblade, i hvert fall generasjon 3, vel blant de mest solgte jaktknivene, tror jeg, i Norge. Og det vel ingen grunn til å tro at generasjon 4 skal bli en dårligere selger enn det. Det som min erfaring, den her kom i år, så jeg har ikke sånn kjempemye erfaring med den, det må jeg si. Men det som jeg synes at kanskje litt som jeg har hatt litt trøbbel med da, for å kalle det, det at jeg synes vel egentlig at den slira den kom med, som en sånn Kydex, ikke funket så bra. For når du skulle ta opp kniven fra den slira, så måtte du bruke litt krefter, og da det veldig fort gjort å komme borti den der som da løsner håndtaket. Det jo litt sånn lite produktivt, kan du si. Ikke at det anskaffes av en egen lærslire som tilpasset til nettopp Swingbladen ifra Edvardsson, som du får kjøpt hos den norske importøren Jaktfall. Så jeg vil i hvert fall anbefale det at den Kydex slira, den sikkert fin til sitt bruk, altså, men akkurat den kniven her, så har den en litt vanskelig måte, du da fort gjort løsner mekanismen her. Ellers så det ikke så mye å si. Den jo, konstruksjonen for de som har hatt tidligere versjoner, forholdsvis velkjent. Den første versjonen kom vel i 2006-2008 der omkring, tenker jeg. Som liksom en sånn typisk Eka-kniv. Det var hva heter han nå? Han som har Dianas jaktstigar, Thomas Eriksson, eller hva heter det? Jeg husker ikke, Bengtsson. Uansett, han som konstruerte den første. Og så når Eka gikk inn i samarbeid med hva heter det med da? Outdoor Edge, så fikk han en litt annen form som var mer i stil med de knivene som de leverer. Jeg vet ikke om Eka lager knivene sine i Sverige lenger. Jeg tror faktisk ikke det. Jeg tror de lager Portugal eller noe sånt å gå. Jeg har ikke noe sted på dem. Nei, stedet ikke. I alle fall så det svensk stål i dem. Det Sandvik 12C2720, som sånn standard kvalitetsstål fra Sandvik, som veldig mange både norske og svenske og europeiske produsenter bruker. Rustfritt, og ikke noe spesielt og negativt å si om det står det. Jaktkniver vil jo enten skal være så harde at du ikke har sjanse til å få dem sløve, eller så skal de være såpass bløyte at de lett å sette opp. Men her heller mer mot det siste. Jeg sa Swingblade, det faktisk Svedblade denne her, så det mulig at jeg som husker feil. Men i alle fall så dette siste versjon, som da lettere å rengjøre.
Og det er klart at å bruke, dette er jo i utgangspunktet en ren jaktkniv, slaktekniv. Det blir mye kroppsvæsker på sånne kniver. Og når det er en sånn foldaktig kniv, så blir det jo vanskelig å rengjøre, mindre enn det er lett å ta ifra hverandre. Og det er det de har løst med den kniven her. Det er et jeg skal ikke si for sikkert at det ser ut til å være hurslipp, det bladet her, med en dobbel egg. Det er i hvert fall slipt halvt opp på bladet, og så er det en dobbel egg nederst da, i tillegg. Dobbel egg er ikke så veldig god å sette opp i felt, synes jeg da, men det er en. Jeg har ikke hatt behov for å slipe den her opp enda. Den har holdt fint foreløpig. Jeg har hovedsakelig brukt den til å skjære opp i kjøtt, og den har vært veldig god til det. Så altså, Eka Svedblade generasjon 4. Tror den finnes i 2 farger, hvis jeg ikke husker helt feil. Muligens flere, men i hvert fall så er oransje en av fargene. Eller på den andre var lime gul-grønn farge. Et forbedret produkt i forhold til generasjon 3. Men den Kydex-slira, den kan du nesten bare glemme. Jeg ville kjøpt en lærslire i stedet. Så det er altså mine tanker rundt den kniven her. Tekniske opplysninger kommer på slutten av filmen, som vanlig. Og ja, har du noen andre erfaringer gjennom med tidligere generasjoner, så skriv gjerne inn i kommentarfeltet. Takk for meg.